det holder jo nærmest til jul. Og jeg tenkte jeg skulle få bjøye opp en liten sjal innenfor jul. Jeg skulle vilje ønske en god jul, en riktig god jul, så at jeg riktig tar det kjens i hele kroppen høye magen. Og nå får jeg dagens avsnitt. Ja, det var ikke noe kjøpes før alle gangen, utan jeg vet ikke, om jeg tar det her gjerne, så da haket de inn og steinet inn i never på seg, og så lengst opp rullet de nevret, så jeg ble som jeg vil kalle overtelen nummer, makeløst. Forstår jo langreiva. Hvor man snort ut eller slefter den i strømmen et strøkken i elven, midt i strøkken gjerne fisker du av 100 kroker som fisker av en lang strekke, en jaupi herra, en jaupi leksøringa, og i noen henne med noen nabber også. Fantastisk fiske. Og ikke at forglem utterbreda. Tenk deg at du rodd opp et elva, du slefter ut den der her som en liten båt som ga av siden, så hadde du en reiva da, en del båten, og så for hver ungefär en meter, knappt til 70 centimeter kanskje, så hengde ned en tra og en flåe. Fisker jeg 30-40 meter og duttret så her oppe av vattenyta. Og jeg var jo fisket litt av vansinnet herren oppe i og leksøringer. Og så sen da, sleit det i, så dro det inn og så leiste av fisken inn i båten. Her var den 10. elven gjeng absolutt full i fisk.